Før vi starter med å bevise derivasjon for en del sånne trigonometriske funksjoner, som faktisk er veldig viktig, så er det et par grenseverdier vi bør ha i boks før vi faktisk setter i gang med det. Og den ene er grensa der x går mot 0 av sinus x over x. Og det vi får, hvis vi bare setter inn x lik 0 her, så får vi jo sinus x, eller sinus 0 som er 0, over 0. Så vi får et 0 over 0 uttrykk som ikke hjelper oss så veldig mye på veien. Og det her er en grense som faktisk kan vises på veldig mange forskjellige måter. Men den måten jeg har valgt, det er ved å bruke litt intuisjon. Og jeg liker å gjøre det ved hjelp av enhetssirkelen, fordi det er et veldig godt redskap nettopp for å drøfte sånne trigonometriske ting. Så la oss si at vi lager oss en vinkel. Vi kan kalle den vinkelen for x. Og det vi i tillegg da vet, det er at høyda fra det punktet der vinkelen skjærer sirkelbuen og ned til den aksen her, det er sinus x. Det er bare stygg. Og i tillegg så kan vi jo drøfte lengda av den sirkelbuen som dannes her. Og det vi kan gjøre her, siden vi vet at radiusen i den sirkelen her er lik 1, så kan vi tenke på at hvis vi hadde gått hele veien rundt, altså hvis vinkelen her hadde vært 360 grader, så ville jo den lilla linja gått hele omkretsen rundt. Og det vi vet om en sirkel er jo at omkretsen, kan kanskje skrive litt under her, omkretsen i en sirkel er jo 2 pi ganger r, altså radiusen. Men i det tilfellet her så er jo radien bare 1, så vi får 2 pi. Det vil si at dersom vinkelen hadde gått hele veien rundt, altså 2 pi radianer, det er det samme som 360 grader, så ville den lilla linja her også vært 2 pi lang. Men i det tilfellet her, så kan det jo skje at siden vinkelen stopper den her, så vil den være nøyaktig like stor som vinkelen, fordi radiusen er lik 1. Så lengda av den sirkelbuen her er faktisk det samme som vinkelen. Merk at det bare er tilfellet dersom radiusen i sirkelen er 1. Og nå kan vi faktisk begynne å drøfte den grenseverdien her, for her ser vi på grenseverdien der x går mot 0, altså der vinkelen her blir stadig mindre og mindre. Og hvis den hadde blitt ganske mye mindre, så ville jeg jo kanskje hatt en vinkel som ser noe sånn ut. Og da ville sinus x bare vært det lille stykket her, og x ville bare vært det lille stykket her. Så det vi ser er at sinus x og x, når x går mot 0, så ser vi at begge de to verdiene blir stadig mindre og mindre. Så begge de to verdiene går mot 0. Så det vi ser er at sinus x går mot 0. Og vi ser også at x går mot 0, og det går jo litt på at grensa faktisk går mot 0. Men nå tenker vi jo her på x som vinkel, og her tenker vi på x som lengda av den sirkelbuen som går her. Men det vi ser er jo at vi kan ikke drøfte hva denne vil bli når x er lik 0, fordi da får vi jo null divisjon, fordi x står i nevner her. Men det er ikke det som er poenget her. Poenget her er at vi drøfter verdier der x går mot 0, altså at den ikke er helt lik 0, bare veldig, veldig nærme. Og det er jo helt greit. Du kan jo godt dele på et veldig, veldig lavt tall, helt uten problem. Så det vi ser da er jo at når x går mot 0, så får vi jo at sinus x, den går mot 0, og det er jo helt greit. X går også mot 0, det er også helt greit, men begge er positive, så de er faktisk, altså når den vinkelen her blir veldig, veldig, veldig liten, så vil de her to lengdene være forholdsvis like lang. Og det vil jo si at sinus x og x da vil ha cirka samme verdi. Og hva kan du si om en brøk som har samme verdi i teller og nevner? Den er lik 1. Så merk at dette ikke var noe sånn strengt bevis for denne grensa. Hvis du ville ha ført et strengt bevis, så kunne jeg for eksempel brukt skvise-teoremet, eller sandwich-teoremet, som det også heter. Eller L'Hôpital's regel. Men nå unngikk jeg L'Hôpital's regel, fordi det krever at du deriverer sinus av x. Og poenget her er jo at vi skal jobbe oss opp mot å bevise hva den deriverte av sinus x er for noe. Så det ville ha vært et sirkulært bevis. Så
Jeg håper det her var intuitivt nok. Jeg håper du er med på at den grensa her, der x går mot 0, blir lik 1. For det blir litt viktig når vi faktisk skal derivere sinus av x ved hjelp av definisjonen av den deriverte. Så i neste video så kommer jeg til å ta en grenseverdi t, som også er ganske viktig, før vi setter i gang med å faktisk derivere sinus av x.